Da vil vi ønske velkommen til et program som skal handle om noe så alvorlig som menneskerettigheter. Og ifra Amnesty International har vi styremedlem i Amnesty Rogaland, Finn Otterbeck. Og vi har leder for norsk avdeling, Amnesty International, Fredrik Hansen. Og de har vi med oss i studio i dag for å snakke litt om Amnesty International, deres arbeid. Og vi skal sikkert få høre litt om hvordan de har det, disse menneskene som Amnesty jobber for. Og jeg har lyst til å begynne med deg, Finn Otterbeck, Rogalandsavdelingen. Hvordan ligger det an her i Rogaland? Er folk flinke til å tenke på sine medmennesker? Ja, det vil jeg jo si. Og bredden i Amnestys medlemsmasse viser vel også at organisasjonen er her funnet innpass i den vanlige rogalandsborgers liv. Vi føler denne kontakten føler vi kanskje mest når vi er på står på stand og møter mennesker i det daglige livet. Der er det veldig lett å få følelsen av, synes jeg, at vi arbeider i en organisasjon i medvind og med sympati mot folk. Vi har jo ikke kommet så langt da at vi føler altså liksom litt mer sympati for oss selv enn andre, at mange tenker ja, de som lider, politiske fanger, de som sitter i fengsel på grunn av religiøse og trosretninger, at de sitter så langt ifra oss, disse menneskene, at det kan vi i det hele tatt gjøre noe for å hjelpe dem? Jeg tror vel at Amnestys arbeid og det norske folks innstilling til for eksempel innsamlingsaksjoner, hvor vi jo ligger nok så langt fremme, at det viser at folket vårt er opptatt av de medmenneskelige relasjonene. Og det tror jeg går igjen hos en høy prosent av folket. Ikke like lett kanskje i enhver sammenheng å få kontakt til alle mennesker, til alle aldersgrupper. Vi har vel den erfaringen at enkelte aldersgrupper kan også være litt lettere å få kontakt med enn andre. Fredrik Hansen, du har kanskje en helt annen oversikt, en annen mening om dette her, hvordan vi hjelper våre medmennesker. Hvordan får Amnesty vite om et menneske som lider, som har blitt for eksempel fengslet på grunn av et politisk syn? Altså, det er jo slik at ethvert regime, nesten uansett hvor tett de ønsker å holde skjult regimes overgrep, så er det lekkasjer. Vi kan gå tilbake nå i forbindelse med 50-årsjubileet for frigjøringen og se hvor lett det var egentlig å få informasjon inn og ut av fengsler i Norge, selv de som satt for den gangen det som overgripende så på som de mest alvorlige forbrytelser. Og slik er det faktisk i verden i dag, og det finnes alltid en fangevokter eller en medløper til fangene som sympatiserer med de et eller annet sted som gir informasjon ut og inn. Dessuten så må vi jo huske på at fengsling og slike ting, de som blir fengslet, de har venner, familie, arbeidskammerater, som plutselig oppdager at de blir borte. Og det i seg selv er jo nok til at man begynner å starte en undersøkelse om hvorfor er de borte og hva er skjedd. Og de som blir fengslet og som ofte ikke stilles for retten, de er, ikke alle, men mange av de er jo kjent i lokalmiljøet. De har vist en opposisjon, de har tatt et standpunkt for et religiøst, eller et politisk, eller et humanitært standpunkt, slik at de er kjent i miljøet. Så selv om de er langt vekke, så får Amnesty de ved hjelp av sine dyktige undersøkere ofte vite om disse tingene.
Hva er den største grunnen til at de blir arrestert i de landene de bor? Er det religion? Er det ytringsfrihet? Kan det være andre ting som gjør at de rett og slett blir fengslet? Altså, hele spekteret av årsaker ligger der, og Amnesty er forsiktige med å si at noen overgrep er verre enn andre. Altså, et politisk drap er et politisk drap, enten det er fordi man er kvinne, fordi man har en annen religion, fordi man er opposisjonell, fordi man har et annet politisk syn, så er det like ille. Og det tror jeg er en del av Amnestys sånn generelle syn på upartiskhet. At man skal ikke si at noen land har flere, altså er verre enn andre. Ett overgrep er et overgrep for mye, uansett om det er det eneste, eller om det føyer seg inn i en rekke på tusen i et område. Men ellers er det klart at både politisk opposisjon, religion, rase, altså i den tiden Syd-Afrika hadde et apartheid-system, så var det helt klart at dette å være farget i seg selv var nok til at man ble trakassert, fengslet, bortført og slike ting. Har du inntrykk av at det er veldig mye kvinner og barn som blir fengslet, at dette er en spesielt sårbar gruppe? At hvis de tar for eksempel mor og barn, så blir far tilbake der ute på gata. At det kan liksom ha noe betydning, det? Kvinner er ingen land i verden behandler kvinner like godt som vi behandler menn. Ingen land i verden gjør det. Jeg må kanskje moderere meg litt si at de aller færreste land gjør det. Men det er et helt klart trekk i verden i dag at kvinner utsettes for en hel rekke overgrep, både som ikke brukes mot menn, og i mye større grad enn det man har visst før, og i mye større grad enn det menn blir oversatt for. Det gjelder kvinner i krig, det gjelder kvinner som blir utsatt for utenomrettslige henrettelser fordi de er kvinner. Og grunnen til at det øker nå, det er at kvinner over hele verden er mer bevisst i sin egen stilling. Det kommer flere kvinnelige jurister, det kommer flere kvinnelige menneskerettighetsforkjempere. Slik at kvinner, som kvinner i utgangspunktet, er en veldig utsatt gruppe, og nå aktiveres kvinnene over hele verden på en helt annen måte enn for 20 år siden, og det syns på overgrepene. Så det er riktig som du sier, kvinnene står i en særstilling og er mye mer utsatt for menneskerettighetsbrudd enn menn er nå. Finn Ottebekk, når dere får, eller Amnesty får beskjed om at det har skjedd et overgrep da et eller annet sted, og sender Amnesty ned et menneske for å sjekke at dette er tilfelle, at det mennesket har blitt arrestert på usaklig grunn, sjekker dette veldig dypt og grundig dere før dere gjør noe? Ja, jeg tror før jeg kan svare helt riktig på det, så må jeg vel inn litt på organisasjonens oppbygning. Og senteret vårt ligger jo da, det sentrale organ ligger i London. Og derfra dirigeres ting ut til ulike medlemmer i de ulike land. Og der er det jo da slik at vi har ulike medlemsformer. I Norge for eksempel så har vi ca. 250 ulike grupper som arbeider på én måte. Vi har hasteaksjonen, som for øvrig har sitt kontor her i Stavanger. De arbeider på sin måte. Vi har videre månedskampanje, hvor medlemmene der arbeider på en tredje måte. Og endelig så har vi ungdomsgrupper som arbeider på sin måte. Jeg har lyst til å spørre deg litt om den hasteaksjonen. Ja, vi kan si, enkelt så kan vi kanskje si at den aksjonerer for fanger på jorden som er i en helt umiddelbar faresituasjon. Fare for å få en dødsdom fullbyrdet, for eksempel. Og også andre ting som da gjør at det er behov for en straksreaksjon. Og denne straksreaksjonen, den vil da bestå i at det går ut brev
til hasteaksjonens medlemmer i Norge om at de skal reagere på den og den måten. Og da vil det da produseres en masse brev som kommer til en bestemt autoritetsperson i et land, for eksempel, og hvor da det plutselig ramler inn masse brever som på denne måten kan medføre en reaksjon, og i en veldig høy prosent av tilfellene også medfører en reaksjon. De menneskene som blir sendt ut ifra Amnesty for å sjekke forholdene, er aldri de i fare? Der tror jeg kanskje at vi skal få Fredrik til å si litt grann akkurat om det, fordi han kjenner litt grann bedre til det rent internasjonale. Altså, på de som sendes ut fra hovedkontoret i London, er opplagt i fare i enkelte land. Men Amnesty har som prinsipp at man aldri går inn og undersøker forholdene i et land hvis ikke man har bedt om tillatelse og fått tillatelse til å komme inn. Slik at man er en slags offisiell representant. Og det gjør at man er mindre i fare enn man ellers kanskje skulle tro. Men de som er i mye større fare i disse landene, det er jo de lokale Amnestys aktivistene, altså de som er Amnesty-medlemmer i de landene, og som på en måte også deltar kanskje i rapporteringen av overgrep, og som er sympatisører og menneskerettighetsaktivister. De står i fare bare på grunn av sitt engasjement i ganske mange land. Og det er internasjonalt i Amnesty et opplegg nå for å styrke båndene fra hovedkontoret i London til de grupperingene, Amnesty-aktivistene i enkelte land, som står i fare for at den faren skal bli mindre. Men det er klart at det er et farefullt oppdrag, fordi at det er regjeringene som man ofte arbeider mot. Det er regjeringene som begår overgrepene. Regjeringene har makten, de har hæren, de har politiet, de har domstolene, de har fengslene. Så de har på en måte alle de maktmidlene som man ser, og bruker de ganske hemningsløst. Så det er helt opplagt at man som Amnesty-aktivist i mange land, mye bedre å være det i Norge. Her er man ganske så usårbar, mens i veldig mange andre land i verden så er man temmelig sårbar. Kan Amnesty hjelpe sine egne landsmenn her hjemme hvis noen føler seg urettferdig behandlet? Eller jobber dere, eller må de da gå til for eksempel Amnesty Sverige, Amnesty Danmark? For kan dere hjelpe oss her hjemme? Nei, det vil nok bli fare for at for en systematisk vridning av informasjonen. Så Amnesty i Norge arbeider aldri med noen saker i Norge. Man henvender seg alltid til andre land, og bakgrunnen er ganske enkel å forstå hvis man setter seg inn i et annet land. At hvis vi hadde et totalitært regime her, og skulle arbeide for de som motarbeidet det totalitære regimet, så ville jo vi være i en veldig stor fare. Så vi kan skaffe informasjon og sende det, men vi kan aldri delta i noen kampanjer, for eksempel, i Norge. Det ville være helt utelukket, og slik er det i alle land. Er det ikke litt fare for at hvis Amnesty sender en observatør til et land som har et sånt regime, og dere vil gjerne besøke et av fengslene for å se om forholdene er sånn som dere har blitt fortalt, er det ikke da en sjanse for at det blir tilrettelagt på en veldig hyggelig måte når Amnesty kommer til fengselet? Jo, det er en fare. Men de er ganske drevne, disse etterforskerne som sendes ut fra hovedkontoret i London. De har god erfaring, de har jobbet der lenge, og de vet godt hva de skal se etter. Og jeg har sett en rapport, eller flere rapporter, hvor myndighetene har prøvd å skjule at det for eksempel finnes torturceller i fengselet, hvor Amnesty etterforskerne når de kommer har kart med seg og sier hvor er det rommet, sier, og så er det en murt vegg, sier de, der er det en dør, der skal vi inn. Så slår de ned veggen, og der er døren, og der er rommet. Så de kan mye, altså. De er ikke så lett å lure. Foregår det mye tortur i fengslene? Der tror jeg nok vi må si ja. Ja. Ubetinget ja. Helt forferdelig mye. Mye grusomhet som ikke vi kan tenke oss en gang, gjerne. Ja, jeg tror det.
Det er noe med tortur, at altså dødsstraff, det står, i mange land har dødsstraff i straffeprosessen sin, ikke? Det er en del, og det er ikke en forbud i verden mot dødsstraff. Mange land har det, men ikke alle. Men tortur, det er da forbud mot i alle land, altså alle land har forbud mot tortur. Og på tross av det, så er det vel over 100 land i Amnestys rapport som bruker tortur regelmessig i politiavhør og i fengselet. Det er ganske mye. Over 100 land. Og da også mange ganger, i mange tilfeller da, fangene blir torturert mens de nærmeste pårørende, det kone, barn, må da stå og se på. Det er vel så grotesk mange ganger at vi kan ikke tenke oss det, tror jeg. Vi som ikke har opplevd det, vi som lever her nå i fred og fordragelighet. Det utvikles stadig nye torturmetoder, og de blir mer og mer utspekulerte. Og de blir sånn sett verre og verre, og de gir mindre og mindre synlige skader, slik at de kan skjules etter kort tid. Og det er også et problem. Og det synes som om det er en slags torturskole i verden, hvor disse torturistene lærer av hverandres erfaringer. Fordi at det samme nye typer tortur dukker opp i land etter land innenfor en veldig kort tidsfrist, sånn at det er tydelig at torturistene har et slags fellesskap, merkelig nok. Men hva slags mennesker er det som blir torturister? Det er jo, de kan jo ikke være helt riktig velbevarte. De må være syke på et eller annet vis. Ja, det tror vi. I Hellas, under juntatiden, så ble det undersøkt hvilke mennesker som ble torturister. Altså, hva gjorde de før, og hva gjorde de etterpå? Og hva gjorde de når de hadde fri fra jobben? Og det viste seg at man kunne ta nesten hvem som helst og trø de ned i dritten og skape de om til torturister. Når de gikk inn fra jobben, så var de familiefedre med kone og barn. Og når de kom på jobben om morgenen, så var de torturister. Og når de var ferdige med jobben, så var de ferdige med jobben. Det høres helt forferdelig ut, men det viser jo at alle må være på vakt mot, både overfor seg selv og overfor andre, at ikke de tingene skal skje. Hvis nå Amnesty har vært så heldige og også fått løslatt en fange som sitter inne av en eller annen ugyldig grunn, hva gjør da Amnesty etter frigivelsen? Følger dere opp dette mennesket for å se at han ikke bare er ute i 5 minutter, og når dere har reist, så er han inne igjen? Vi presser oss vel ikke inn på fangen, men i enkelte tilfeller, og kanskje litt mer vanlig for noen år tilbake, en har jo vært med, både Fredrik og jeg, her i 10-15 år kanskje, så var det jo mer vanlig med en type fangesaker, hvor vi kom mer i kontakt med den enkelte fanges familie. Og i en del av de sakene der, så lyktes det vel å følge fangen videre, og også hans familie videre. Vi fra egen gruppe her i Stavanger, hvor jeg selv arbeider, så nevner jeg gjerne at vi har hatt meget god kontakt med spesielt et medlem som ble fri fra daværende DDR. Og han og hans familie har vi hatt på besøk hos oss, og vet inderlig godt hvordan det er gått med ham senere i livet. Og tilsvarende forhold med en familie hadde vi også med en fange i daværende sovjetsamvelde, hvor vi blant annet fikk gleden av å forsyne familien med nødvendige klær og sånt noe, som vi kunne sende og hjelpe til med der nede, og et ellers nok så trangt budsjett i denne familien. Men å få det hjulet til Amnesty til å gå rundt, så trenger dere medarbeidere, det trenger folk. Og man kan vel da kanskje tegne seg som medlem, aktiv medlem eller passivt medlem. Trenger vel medlemmer dere også? Som kan jobbe litt for dere? Ja, Amnesty trenger mange medlemmer, og vi har ganske mange også. Vi er på verdensbasis over 1 million medlemmer, og det er ganske mye. Og Norge er, på tross av et lite land, en relativt sentral brikke i det totale verdensbildet for Amnesty. Man kan være støttemedlem, man kan være, og det er de som ikke har tid til å gjøre noe annet, men de kan i hvert fall være sympatisører. De får da Amnesty nytt når det kommer ut, og de får litt annet. Så kan man være medlem på ungdomsgruppe hvis man går på skole. Man kan være månedskampanjemedlem, hvor man tar del i de aktivitetene.
hasteaksjonsmedlem, som jo Finn har snakket om hva de gjør. Man kan være gruppemedlem, som er vel kanskje den mest aktive delen av, av Amnesty. Og der er det her i distriktet litt over 20 grupper, godt spredd over hele fylket. Men det tyder jo på at Amnesty har gjort en god jobb. I 77 fikk det Nobels fredspris, og det var vel gledelig. Det ga et godt hakk oppover det, altså. Det var tydelig. Og det var en inspirasjon for alle Amnesty aktive medlemmene, og alle som synes at menneskerettighetene i verdensplanet er viktige å ta vare på. Da må vi si takk vi til Finn Ottebekk og Fredrik Hansen. Og etter programmet så vil du finne en oversikt over hvor du kan finne Amnesty International sitt kontor i Stavanger. Mr. President, I want to ask you to let my daddy go free because he is good. I haven't seen him in such a long, long time. He always sends me little joints and stories. My friends are always asking me for my daddy. I tell them that when you, Mr. President, let my daddy go free, he will take all of us to the park to play ball. Patrick. From his cell in Argentina, prisoner of conscience Juan Carlos Rodriguez drew these pictures for his son, Patrick. Juan Carlos had been a steel worker, living in the Argentine city of Córdoba. In 1973, he married Marisa, an engineering student. 2 years later, they were arrested, simply because of his work with his union. Today, Juan Carlos, Marisa, and Patrick live in New York City. Not so long ago, they were held with thousands of other political prisoners during Argentina's brutal reign of terror. Patrick was born in prison and taken from his mother when he was 3 months old. The family is together again, but for many years they did not know whether prison or death would separate them forever. The day we were kidnapped, my wife and I were having lunch at home. We heard violent banging on the front door of the house. We lived on the corner of the block. We heard noises at the back of the house, looked to see what was going on, and saw people forcing their way in. We knew immediately it was the death squad. As they came in looking for him, they pushed me to one side. Suddenly, the house was overrun by armed men. I didn't know what was happening. They almost wrenched the front door off its hinges. They were carrying heavy weapons and pistols. One of them pointed his gun at my head and said, "Juan Carlos, you've lost." Juan Carlos, perdiste. Argentina in the 1970s. Violence, terrorism, unstable governments. While the police fought demonstrators in the streets, security forces were rounding up innocent civilians. Union members, journalists, students, and ordinary citizens were taken and held without charge. Nos ataron. They tied us up, dragged us to a car, and threw us on the floor. From this moment, we joined the ranks of the disappeared. Juan Carlos and Marisa were held incommunicado in one of the many secret detention centers that sprang up across Argentina. No charges were filed, no lawyers were summoned, no one was informed of the arrest. They wanted names at any cost and would do anything to get them. They wanted names to detain people, to strike a blow against the Union. First, they put a plastic bag over my head and held my head in a tank of water, dirty water, until I was nearly asphyxiated. Then they used the picana on me. Electric shocks were applied to my body, to my testicles, and to my mouth.
En ese momento a mí then they began to torture me, but I began to lose blood. I didn't know why. I thought it was because of the punches they were giving me. Then they asked me if I was pregnant. I said no, because I didn't know. So they brought in a doctor who examined me and told me that I was pregnant. Podía escuchar los gritos espantosos. I could hear the horrifying screams of the other torture victims. No solo que uno está sufriendo mientras you don't just suffer while you are being physically tortured, because after your torture session is over, you share the suffering of the other men and women while they are being tortured. Hombres y mujeres están siendo torturados. They were tortured for 21 days. Finally, they were charged with subversion and moved to an official prison. They didn't know for how long. They didn't know whether they would ever get out alive. A la mañana, vienen varios guardias. One morning, some guards took me from my cell with my hands tied behind my back and my head bowed. We walked through the center of the prison towards the entrance, close to where the entry guards were stationed. The guards looked at me with a conspiratorial expression, as if they were up to something, as if they were going to give me a surprise. They looked both threatening and benign. And I saw my wife lie on a stretcher, with a baby at her side still damp from birth. I knelt down beside them to kiss them. I was afraid to lift the baby because babies always seem so fragile. But my wife scolded me a little. Go ahead, she said, pick him up. He was a big boy. And we were able to spend a few minutes together. And he got to know his newborn son. It was 10 or 15 minutes, but to me it seemed like seconds. And then I returned to the cell block again with my hands tied and my head downcast. I didn't see them for almost a year, almost an entire year, without hearing any news of either my wife or son. When I saw him again, he was a boy with a mop of hair who ran about, who smiled at me. It was rather strange. March 24th, 1976, the nightmare worsened. In a coup d'etat, the military seized control of the government. No longer hiding behind civilian rule, the military tightened its grip. Repression escalated. They moved directly against the political prisoners. In the prisons, many of the women were living with their children. The military decreed the children must go. Many of the mothers would never see them again. Patrick was 3 months old. The moment the children were handed over was really tragic. The guard said to us, get the children ready, because in 2 hours' time there must not be a single child left in the prison. So we began to prepare our things to hand them over to the guard. It was the only thing we could do. Then a group of guards arrived, about 10 or 15 women guards, and then each of them took one of the babies and its few belongings, clothes and other small things. Then they left with them, and we just watched as they took our children away. We had no idea where they were being taken. They held us in incommunicado detention for almost a year, with absolutely no contact with anyone. We couldn't even receive letters, much less visits from our families. We had no legal or spiritual assistance. Three times they took me to a place worse even than the prison itself, the punishment block. There they tortured me. My hands were tied with wire which cut the veins in my wrists. In that moment of despair, I thought if I could bleed a bit more, perhaps I could faint, at least faint and lose consciousness. They tried to make us commit suicide. They tried to drive us mad. I remembered my wife. I remembered my son. When I thought about my son, I came to the conclusion
If I die under torture, I hope that someday my son will be proud of his father, who did not give in but died nobly for a just cause. A brave group of Argentine women, grandmothers and mothers of disappeared prisoners, began to demonstrate in the central square of Buenos Aires. Protests against human rights violations were dangerous, and some of the women were arrested and themselves disappeared. After an entire year in prison with no news, Marisa learned that Patrick was safe with his grandparents. Well, first of all, we had to go through this big, thick door. When we got inside, there was like these numbers, and the guard told you where to go. So then there was the place was a big hallway, long, not very long though. And it wasn't very wide. And it was chairs, you know, round ones, not big. And you have to talk to your parent or son or, you know, through a microphone. And then this guard came up and said, all the kids go inside and leave now. And this, like, this woman policeman, she just took us out, you know. She just told us this way and out. The protests continued with greater intensity. Every Thursday, the mothers marched, demanding news of their children and an end to the disappearances. The mothers marched, and the world was watching. Gradually, the protests in Argentina and abroad began to have an effect. Después de cinco largos años, after 5 long years, my wife was expelled from the country. She went straight from Villa de Robo prison to Ezeiza airport, where she was reunited with our son, whom she was able to hold in her arms for the first time after so many years. They flew to the United States. The first time I met my mother, we were at an airport, and we were waiting for my mother, and then she came, and my grandmother was there with me. And then we said goodbye and we went on the plane to California. And there I was with a young child that I had to help grow up and with whom I had to share many things. But we had almost nothing in common, really. We were like two strangers. Yo me entero de la situación de ella aquí en California a través de... I learned of her situation in California through a letter that entered my cell like a ray of sunlight at noon. The letter had an airmail postmark and a picture of Thomas Jefferson on the stamp. Given the situation, I looked at the picture of this man and thought that this man, with his ideas, would also be considered a subversive in Argentina. The letter told me that my wife was already working for my release and that we might be reunited. Later, in a censored letter, with words crossed out that I couldn't read, by holding the letter up to the light, I was able to make out the words written in English, Amnesty International. Amnesty International members campaigned and wrote letters appealing for the release of Juan Carlos. For us to have news from human rights organizations was like a breath of fresh air which entered the prison and renewed our lives. Thanks to the pressure exerted by human rights groups and by the Argentine people, the situation of political prisoners began to improve. And one of the victories achieved was that we were allowed to write to our families and send drawings to our children. No teníamos muchos elementos. We didn't have much to work with. We had to improvise. We used food. For example, carrots to make the color red, herbs to make green. We used pens dipped in water for different shades of blue. I believe the drawings represented a love of life, a reaction to the situation inside.
against the gray, the iron, the bars of the prison. We contrasted life and the colors of hope. One day, after 8 long years, the news arrived. Juan Carlos was free. Well, the first time I saw my dad was in New York. He came in his plane, and my mother had a sign, so he came to us. He looked kind of funny because I never saw him. When we finally met, I was uncertain about what would happen. I was terribly nervous. And when they opened the doors of the plane and the passengers got off and I saw him, I didn't know what to do. But in a split second, all my uncertainty about seeing him again vanished. And it was as though we had never been apart. On his arrival in the United States, Juan Carlos was greeted by the Amnesty members who had worked on his behalf. They've obviously become very special to us because of the number of people who've invested their lives in them. Some people have been writing letters for 3 years. It's so exciting to see Marisa and Juan Carlos and little Patricio together again after so much trouble and travail in their lives, and to feel a little bit of a part of it. Like Marisa and Juan Carlos, thousands of people are imprisoned for the nonviolent expression of their beliefs. Many are tortured. Many are killed. Amnesty International knows that public pressure can mean life and liberty for the victims of government repression. A mí me gusta ver los errores más que los aciertos. Mira, mira cómo le erré al piso. ¿Qué? El piso tiene que haber continuado aquí. Mira dónde está. La esperanza. Hope is a very big word, but to begin with, we would just like to rebuild our family life. Mira. Ahora, este gordito, mira, al medio salió más gordo que los dos orígenes. Aquí bajó de peso. On the one hand, we should not forget what we have lived through, but we must reconstruct our lives and just be a normal family like any other. A pesar de todo, in spite of everything, yo tenía conciencia, tenía necesidad. I wanted to live. De vivir. La vida es linda. Life is beautiful. A pesar de tantas cosas que nos suceden. In spite of everything that happened. Del momento histórico que nos tocó vivir. In spite of the difficult history we in Argentina have had to live through, I was always convinced that sooner, rather than later, we would attain our rights. The story of the Rodriguez family has a happy ending. Many don't. To prisoners of conscience and those threatened with torture or execution all over the world, Amnesty International brings the promise of freedom and the bright colors of hope. Thank you.